Ja, hei. Da ser det ut til at klokka har passert 5, og det søndag, og jeg klar. Jeg bare venter på at dere skal komme og tikke dere inn på, så jeg ser at dere på plass. Se der, ja, der. Hallo, Bjørn. Det godt å se navnet ditt på plass. Jeg skal bare småprate litt mens jeg venter på at dere kommer på plass inn her. Veldig glad hvis dere deler med deres. Det søndag. Siden sist jeg hadde sending, det var på torsdag. Og til min store overraskelse, så den sendingen ble delt og rundt forbi, så det tikket opp i mange hundre, det vel over. Jeg vet ikke om det har nærmet seg 1000 stykker nå, jeg har ikke sjekket, men det så moro at det flere som faktisk innom og kikker det. Se her, ja. Her har vi flere kjente navn. Det veldig, veldig, veldig gøy. Ja, hvis noen av dere har kikket på plakaten i dag, så har jeg faktisk satt på plakaten at gleden i Herren min styrke. Jeg tenkte jeg har lyst til å snakke rett og slett om glede, fordi at det finnes en styrke i det. Sånn som Jesus, han var salva med gledens olje framfor sine brødre, står det. Og det finnes en dimensjon av det å leve, hvor du kan leve i glede uten å hyle og skrike og le hele tiden, men du har en sånn dyp glede på innsida, og innimellom så må du bare boble over. Og når det virkelig bobler over, så er det en så befriende følelse. Så jeg tenker at det viktig at vi, særlig i disse tider, snakker litt om glede. Gleden i Herren min styrke. Jeg har akkurat gått en tur i skauen. Hos oss her sørpå så har vi ikke de store snømengdene. Vi har veldig lite. Vi plukker blåveis og kan gå fritt ut i naturen. Og det tenker jeg det en veldig god velsignelse at vi kan gjøre. Så vi var ute i dag og gikk Bjørn og jeg. Og så kom vi til et sted hvor det var litt sånn nedlagt. En sånn gård da, som egentlig var nedlagt, og det var ingen der, og det var nedslitt og sånn. Så ser jeg det ligger noe rødt der, så jeg går bort og henter det. Og det viser seg da at det er da en bamse, et eller annet barn som har lagt fra seg tydeligvis, en bamse med en knallrød kjole, og denne bamsen er jo da må jo være en elgokse da, eller elgokse som vi ser på min dialekt, med horn og greier. Og min Bjørn, han er jo barnslig og herlig som han er, så han begynner å si det at vi leker at den er det, så vi på en måte at vi skal ha han oppe i et tre og bla bla bla. Bare sånn tull og tøys og fjås, voksne mennesker egentlig. Men jeg tenker på små gleder. Små gleder, og når vi gikk rundt der, så jeg noen hadde da satt fra seg en bamse der, og så bare sånn, det her må jeg filme også. Er ikke det barnslig? Jo, og så, hva så? Når det sånn at man kjenner at man savner, man kjenner at man kanskje ikke livet sånn som det pleier å være på noe som helst vis, så er det noe med det å leite opp små gleder. Da. Når alt alvorlig, så faktisk å se etter sånne lyse øyeblikk. Så ja, glede og dette her med gleden i Herren min styrke, det står faktisk om i Nehemia. Hvis du lurer på hvor det så er det i Nehemia 8:10. Jeg husker aldri hvor det står, vet du, så jeg måtte jo skrive det opp selvfølgelig. Og dette med at gleden i Herren. Ja, kan du si, før så tenkte jeg at glede, kristne folk ikke glad, for de så alvorlig ut hele gjengen. Men jeg har jo oppdaget det etterpå da, at kristne folk faktisk veldig glad. Og jeg vel hva man kaller en glad kristen, samtidig som jeg ganske seriøs. Man kan være seriøst glad, kan man ikke det? Det alvorlige saker, denne gleden. Det blitt så alvorlig for meg, var det noen som sa på et tidspunkt, og jeg kjenner at det viktig å peke på det at glede det gir oss en styrke, og det står faktisk et sted så står det at et glad hjerte det gir legedom. Det står i ordspråkene så står det at det faktisk er helse i det å være glad. Og selvfølgelig helse i å være glad, ja, men vi har jo ikke noe å være glad for. Ja, men det er det med å leite etter, altså den som leiter
han finner. Og hvis du leter etter noe å være glad for, så vil du alltid finne noe. Og jeg merker nå, i disse tider, så det veldig mange som sender ut sånne veldig artige videoer og ting og tang på sidene sine for å gjøre oss glad. Bilder av natur, bilder av ungdomsbilder og sånne ting. Forskjellige andre morsomme. Det noen som filmer litt sånn tull og tøys de holder på med. Og jeg kjenner at ved å fylle meg med det, så blir jeg kjempeglad. En som jeg veldig glad i, jeg vet, hun har hatt det litt mørkt for tiden, og sliter litt, og så laget en video, så jeg så ikke den kommer i det hele tatt, og så hadde jeg laget en video, og gjennom å se på den videoen, jeg lo så høyt, jeg var sikker på det kilet under tærne. Det var så herlig å bare le litt. Og det står noe om dette med står om den gode hustru, kalles det da, egentlig, det som står i ordspråken, den siste er sånn, så står om den gode hustru, og det står noe fantastisk med henne, det står ganske mye, og det jo egentlig et bilde på bruden, på Kristi brud, for deg som bruker den type språk, altså menigheten. Og der står det at hun ler imot de kommende dager. Og det står også et annet sted, så står det at Gud ler, imot det kommer i dag, for han vet utgangen. Og det midt i stormen, så vet vi at vi kan få lov til å være glad. Det står faktisk masse, jeg prøvde å slå opp i sånn ordbok da, på akkurat dette ordet med glede, glad, glede seg, alt dette her. Og den lista var så lang av alt som det står om glede i Bibelen. Det står det for eksempel i Salme 37,4, står det, gled deg i Herren, så skal han gi deg det ditt hjerte trakter etter. Så glede, det faktisk en viktig essens i vandringa, uansett hvor du en. Og det var sånn, det står jo ganske, det noen som sa en gang at jeg skal lure på, liksom, når jeg kommer til himmelen, hva som lønninga, hva som lønningsdagen, hva det liksom, hva det jeg skal få, skal jeg få et svært hus, hva skal jeg få, hva lønna mi når jeg kommer til himmelen, og noen tenker, hva straffa mi, jeg vet ikke helt hvor du en i livet ditt på det der, men det står faktisk ganske greit at det lønna er glede. Hvis du leser om de 10 talentene som det står om i Nytestamentet. Så disse som hadde gjort det bra, de får beskjed, vel gjort, du gode og trofaste tjener. Kom inn i min glede. Så jeg tror glede, ekte glede, det faktisk en smak av himmelen. Det å utbre Guds rike, den hellige ånd, på en måte, hva heter det? Kjennetegnet på den hellige ånd, var det de ordene jeg var ute etter. Kjennetegnet på den hellige ånd er glede og fred. Glede er en sånn. Så Guds rike består i glede og fred. Så tenker du, ja, så slutt, vet du hva, at vi skal være så glade. Hva er dette for noe mas? Hvorfor skal vi være så glade? Det er ikke så lett, skjønner du. Vet du hva? Jeg vet det. Jeg vet det er ikke så lett. Jeg selv har en historie fra tidligere og så videre, hvor jeg var plaget med veldig tunge, harde, farlige depresjoner, hvor alt bare mørkt. Og jeg vet hvordan det å være i det mørket, hvor du ikke ser noe som lysglimt i det hele tatt. Du ser bare mørket. Det ingenting som får deg til å le, og det ingenting som på en måte kan få deg. Og så det liksom noe som gjør at du bare, det blir så tungt. Men den beste medisin å oppsøke noe som kan være morsomt. Da. Og det jo forskjellig fra forskjellige folk. Da. Vær alltid glad, står det i 1. Tessalonikerne 5:16. Altid glad. Altid. Ja, det hjelper på i hvert fall. Jeg vet det veldig mange nå som innestengt, kanskje isolasjon og så videre. Sånn. Og hvis ingen glad i det huset der på noe som helst tidspunkt, så tror jeg det blir en dårlig stemning. Jeg hører jo på noen forkynnere innimellom, og til tider så søker jeg opp forkynnere som faktisk morsomme, som får meg til å le. Fordi det i dag, det er veldig mange nå som snakker om mye sånn
dommedagsgreier og i det hele tatt, og uffa meg, og ikke sant? Og folk er redde. Og det er, jeg tror den beste medisin i det hele tatt er rett og slett at vi gjør det som Gud har gitt oss som beste medisin. Vær alltid glad. Det var en han fortalte, altså jeg er jo elendig på vitser. Jeg er så dårlig på vitser, og det er kanskje feil bekjennelse hvis du sier det sånn, men hvis jeg prøver å være morsom, så er jeg veldig dårlig på. Men jeg tenkte jeg skulle prøve meg på, hjelpe seg et spørsmål jeg får det til. Jeg skulle prøve meg på å fortelle en sånn liten ja, vits, da, eller hva du skal kalle det for noe. Og så får vi se, da, så får du le av høflighet i så fall. Jeg hørte noen andre som sa den her, og jeg husker jo ikke vitser så veldig ofte, men jeg husker akkurat den her, jeg synes den er så fin. Og den handler om da også mora som gikk inn på rommet til sønnen sin, for å si til han det at han måtte gjøre seg klar til å gå i kjerka. Det var på tide å stå opp og komme seg ut av senga og komme seg til kjerka. Og så sier han det at nei, jeg drar ikke, jeg vil ikke. Og så sier han det at, ja, hvorfor ikke det? Jo, jeg skal gi deg to gode grunner. Ja, hva da? Jo, for det første så liker de meg ikke der. De liker ikke meg, og jeg liker ikke dem heller. Det er grunn nummer to. Så sier mora det at, vet du hva, da skal jeg gi deg to gode grunner til at du bør gå. Den ene er at du er 54 år gammel, og den andre er at du er pastoren. Den ironien der, det er sånn som slår meg litt. Og det betyr, så kanskje er det noen hårsår der ute, og noen tenker, nei, den type humor kan vi ikke ha. Hvorfor kan ikke vi egentlig slutte å ta oss selv så utrolig høytidlig? Hva skal man si? Det er sånn, jeg prater jo egentlig bare litt sånn, jeg tenker litt høyt sammen med deg her da. Og så tenker jeg, sånn som navnet mitt, Solfrid. Solfrid. Det forplikter egentlig litt. Jeg skal også sinne på det navnet når jeg vokste opp. Jeg tenkte, jeg skal kalle meg for noe så merkelige greier, Solfrid. Og etter hvert som jeg ble eldre da, og begynte å vanke ute, så var det sånn stort sett liksom, sunshine! Og liksom sunshine, og jeg var jo egentlig, jeg var mye blid, men jeg var mest på utsida da. Egentlig, så, for på innsida så var det ikke så mye solskinn. Men det der med å være preget av hverdagen sin i forhold til hvem man er, jeg merket det at egentlig navnet mitt forplikta såpass mye at etter hvert så dro det meg i en retning. Og jeg tror egentlig, en ting vet jeg er kjent for å være temperamentsfull. Jeg er kjent for å være veldig temperamentsfull. Og du vet, temperamentsfull, det betyr ikke bare sinne. Det betyr også glad. Og det å le, kjære vene. Jeg må fortelle det også da, siden jeg først sitter nå her og surrer for meg selv og regner med du er der ute. Når jeg vokste opp, så var jo jeg... Ja, jeg hadde en del utfordringer, og jeg hadde vokst ikke opp i noe kristen setting. Så, ikke sant, du har litt sånn, altså, du er litt sånn nærtagende på ting, og jeg ble mobba og mye sånn, så det var litt sånn. Men i hvert fall så ble jeg mobba for latteren min. Det var sånn at de mobba meg for måten jeg lo på, da. Og du som ikke har hørt meg le, du tenker, hæ, hvordan ler hun? Ja. Det er sånn typisk at tanken går den veien. Men i hvert fall, så førte det til at jeg hadde jo ikke lyst til at de skulle erte meg for latteren, så jeg lot være å le. Så jeg lo ikke, rett og slett. Jeg gjorde ikke, det var liksom litt sånn he-he, ikke sant? Og jeg var også sånn at jeg rødma lett, da. Jeg ble veldig sånn, ikke flau, men når jeg lo, så ble jeg jo knallrød i ansiktet fullstendig, og så det var sånn om å gjøre og ikke le. Så jeg levde jo egentlig en god del år hvor jeg liksom hadde litt mer sånn orden og kontroll på denne gleden som jeg da hadde på innsida. Og jeg holdt dette nede.
Men så etter hvert da, når jeg begynte å bli sammen med Jesus, så skjønte jeg jo det at noe av den første gaven han ga meg egentlig, det var rett og slett at jeg opplevde en sånn vanvittig glede på innsida. Det var sånn, jeg har aldri vært borte før det tidspunktet i det hele tatt. Det bare eksploderte. Det går liksom ikke an å forklare. Det var sånn, hele brystkassa mi var sånn der, sånn vanvittig glad. Og den gleden den gjorde at jeg hadde lyst til å hoppe opp og ned, og jeg var jo egentlig en sånn litt sindig person, tror jeg da. Så jeg klarte jo å holde meg i ro, men på innsida så følte det som hele kroppen bare hoppet og spratt i ren lykke, glede på innsida. Og det er jo som jeg sa i sted, det er jo når den hellige ånd, altså når Gud flytter inn, så er en av kjennetegnene er faktisk glede. Det visste jo ikke jeg på det tidspunktet. Men i hvert fall, da kom denne gleden så vanvittig, så jeg kan huske det at de første ukene og månedene og sånt, som etter at jeg ble en kristen, så jeg var jo så glad. Jeg var så glad. Jeg begynte å skrive sanger. Jeg skrev sanger, og jeg trallet og sang, og jeg hadde liksom en sånn livsglede, heter det. Det er vel det heter. En sånn livsglede. Så og jeg, som jeg sa, jeg hadde det, men jeg lo aldri. Jeg lo ikke høyt, for det var liksom en sånn greie som jeg tenkte, nei, det hvis de hører meg le, så tenker jeg da, ja, ikke sant? Man blir sånn, jeg vet ikke, du vet hva det handler om i det hele tatt, men jeg hadde det sånn. Jeg var utrolig glad, men jeg lo ikke, helst ikke, bare litt sånn kontrollert da, selvfølgelig. Men så ble det så at Gud hadde bestemt seg for å sette meg totalt fri fra det greiene der også. Sånn at han kom med en glede som gjorde at jeg klarte ikke å la være å le. Og det, vet du, det var jo som å bare åpne opp en kjempekran. Og når jeg lo, så kjente jeg at det kom en sånn frihet over meg. Nå, problemet var det at det hadde jo ikke jeg ledd skikkelig på flere år, så da kunne du jo høre det sikkert i nabobygget, for jeg lo, så jeg fikk jo krampe, jeg fikk jo vondt i magen og alt mulig der, for det var bare, plutselig så var det noe inni meg som bare løsnet. Og da kjente jeg det at anspenthet i kroppen forsvant, og Disse mørke tidspunktene som jeg hadde, som var det aller mørkeste, de begynte å forsvinne. Jeg ble rett og slett helbredet på innsida ved det å tørre å le. Og per dags dato så ler jeg mot de kommende dager. Jeg ler. Ja, og du skal jo selvfølgelig ikke le av grusomhetene, det er ikke det. Men jeg ler av, liksom, når dette på en måte blir så surrealistisk, at man på en måte nesten ikke tør å, altså man lurer på om liksom tør jeg å ta i et dørhåndtak, tør jeg liksom, bør jeg vaske bilen min gang nummer 25, eller, altså det blir så, man blir til slutt sånn at man må faktisk le litt av seg selv, at vet du hva, Gud har kontroll. Han har kontroll. Og ja, det er alvorlig. Jeg skal ikke kimse av det at det er alvorlig, men det står det at midt i alt sammen så kan vi faktisk bestemme oss for å være glade. Vær alltid glade. Og det står, nei, jeg har glemt hvor det står, men jeg kan sitere det likevel. Det står, jeg vil glede meg i Herren. Min sjel skal fryde seg i min Gud, for han har kledd meg i frelsens drakt. I rettferdighetens kappe har han svøpt meg. Og der igjen, det er jeg kan bestemme meg for å være glad. Mitt i absolutt alt. Jeg kan bestemme meg for å leite etter lyspunkt. Jeg kan bestemme meg for å se en god film med litt humor i. Jeg kan bestemme meg for å lage tullball ut av ingenting. Jeg kan bestemme meg for å være glad, og det kan faktisk du også. Og så står det et eller annet sted, så står det sånn her, og de begynte å være glade. Så vi kan jo begynne å være glade da, midt i alt dette her. Og den tilstanden hvor vi liksom kjenner at alt blir så veldig alvorlig.
Altså, jeg jo blant dem som faktisk kan finne på, og liksom, hvis ting alt for alvorlig, så begynner jeg å fnise. Jeg begynner å fnise og tenke, å kjære vene, jeg kan jo ikke. Og jeg en sånn en som jeg ser i bilder. Jeg ser det meste i bilder, og det ikke alltid noe særlig lurt. Det kan sikkert være morsomt for noen, men det ikke alltid så lurt. Så det har ført til en del latterkramper innimellom når jeg snurrer film. Jeg husker det var en gang som, for mora mi har akkurat samme tendensen. Jeg husker det var en gang vi satt på et møte i kirka som vi gikk i da. Og så var det ei som snakket så alvorlig om dette med, ja, jeg husker nesten ikke hva hun preka om jeg egentlig, men i hvert fall så sier jeg det at hun hadde sagt, denne predikanten var en dame da, hadde sagt, hun sa det at, så sa jeg til sønnen min, kan du ikke gå inn i skap og skjære deg brødskive? Og for meg og mamma, vi knakk sammen, i rett og slett fordi vi så for oss at denne gutten gikk inn i et skap, og satte seg der inne og skjærte seg en brødskive, og begge to var like, og vi sleit. Begge to knallrøde i ansiktet, begge to prøvde å være uskyldige, og prøvde å være seriøse kristne, men vi så jo bare for oss dette her, og det, ja. Kanskje vi trengte det. Jeg husker vi fikk mange stygge blikk. Du får litt stygge blikk når du ler og glad på feil plass. Da. Men jeg tror aldri det at det finnes noe feil grunn til å være glad. Midt i alt sammen. Så skal vi som er troende, vi kan glede oss over at navnet vårt er skrevet i livets bok, står det. Det finnes en bok. Det er hvor navnet vårt er skrivet opp. Og det blir ikke skrivet opp den dagen du blir frelst. Navnet ditt står der allerede. Men hvis ikke du tar imot frelsens gave, hvis ikke du tar imot Jesus, så vil den dagen når tiden din er ute, så vil navnet ditt strykes ut. Men frem til da så kan du være glad for at navnet ditt står der. Det står der. Og han tenker på deg, og han ber for deg. Og han fryder seg over deg med jubelrop, står det også. Det står et sted at han danser rundt sin egen akse. Altså, Gud danser. Jeg håper jeg ikke tråkker på noen tær nå. Gud fryder seg over deg med jubelrop. Så kanskje det er på tide da å være litt glad, rett og slett. Det var ikke en dyp, sterk andakt det her. Men noe av det aller første jeg fikk innprenta inni hjertet mitt når jeg var helt ny på veien, det var gleden i Herren er min styrke. Så da håper jeg det er din styrke også. Du kan få lov å være glad midt i alt sammen. Og så kan det være styrken din. Og det kan også være det som styrker immunforsvaret ditt, som styrker alle forskjellige ledd i kroppen din, som gjør at du faktisk holder deg frisk. Og hvis du syk, uansett hva det for noe, så hjelper det å faktisk å fylle hjertet sitt og la hjertet være stemt i den der gledestonen. Da. Så det ble mye glede, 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 glede. Jeg skulle ønske jeg kunne bare fått et smil, et ekstra smil på liksom på ansiktene til hver og en av dere. Tenk om vi bare kunne bestemme oss. Jeg vil glede meg i Herren. Jeg gjør det. Jeg går tur her i går, så gikk jeg, og så fikk jeg skikkelig gnagsår. Og så måtte jeg le av det da, hvor tåpelig det var egentlig at jeg hadde fått det. Det var kanskje ikke noe å le av det. Men fangsten var en kjempestor bukett med blåveis som jeg fikk lov til å ta med meg og levere til mammaen min. Og glede meg over det at jeg kunne faktisk få lov å gi noe. Den største gleden er å glede andre, har jeg hørt. Så hvorfor ikke gjøre det? Finn noen å gjøre glad. Finn noen der ute som kanskje ikke har gleden akkurat nå, så del. Del litt glede rundt deg. Jesus, mange av oss kristne, ikke sant? Vi synger en sang som borvers.
Noen av dere tenker da, og du som mette liten fugl, men det er ikke den. Vi synger en annen enn mange av oss som er, det var et svært smilefjes som kom på, takk. Vi synger Gledens Herre. Og det er altså Gledens Herre, vær vår gjest, synger vi i denne sangen når vi skal spise. Og da tenker jeg, må det være bare når vi skal spise? Gledens Herre kan være din gjest i dag. Gledens Herre, han er veldig velkommen i mitt hus. Er han velkommen i ditt hus? Så sett deg til bords med Gledens Herre, uansett hva du har tenkt, om du har tenkt å spise eller noe annet, om du har tenkt å lese Bibel, eller om du har tenkt å bare være sammen med familien, uansett. La Gledens Herre sitte ved bordet ditt i dag, og så tar du imot den gleden som en gave. Og så takker jeg for meg. Jeg har ikke noe peiling på hvor lenge jeg har snakket, men jeg tror jeg har sagt det jeg hadde på hjertet i dag. Så bare ønsker jeg deg Guds rike velsignelse. Og så bare be om at du skal få så mye glede at du ikke vet hvor du skal gjøre det, så du blir nødt til å dele det med noen andre. Veldig glad for å se alle dere som har kommet innom her. Mange som er inne og ser på. Det er nesten så jeg ikke har lyst til å slutte en gang. Men jeg vil bare si det. Jeg savner dere. Dere der ute, jeg savner dere masse. Men Paulus han pleide å si at jeg gleder meg over å finne troen hos dere. Jeg gleder meg over å se at det går bra med dere. Jeg gleder meg over det. Og tusen takk for alle dere som sender meg meldinger og som lyser opp dagen min og oppmuntrer meg og alt mulig rart. Og tusen takk til dere som også er med og støtter meg i forhold til tjenesten. Som dere vet, nå er det jo, i og med at jeg ikke reiser noen plass, så har jeg jo ikke noe spesielt med inntekt i den forbindelse. Tusen takk til dere som velger å glede meg på den måten også. Men bare takk for at dere er der, og takk for at dere ser på. Jeg ser det er jo så mange, jeg blir jo helt sjokkert. Og takk til dere som deler disse tingene. Jeg kommer til, skal vi se her, Guds rike velsignelse til meg og Bjørn, og ha en fin kveld. Vet du, jeg kommer til å lese alle kommentarene etterpå, og svarer så langt som det er mulig. Jeg prøver så godt jeg kan, også, men nå prater jeg så mye at nå blir det bare babbel. Men Gud velsigne deg, og la Gledens Herre være din gjest i hele dag, og i hele morgen, og hele uka. Og så tenker jeg nok det blir en ny sending et eller annet sted ute i uka. Følg med du, så vi ser om det kommer en ny sending etter hvert. Så ses vi snart, forhåpentligvis live. Ok, kjempeglad i dere alle sammen. Ha det!